Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Pixelmon, og god 2017, kan man si det? Ja, den her kommer vel ut akkurat på nyttårsaften, så jeg håper dere har hatt en fantastisk nyttårsaften. Der er Superglyph, halla Superglyph, halla, slår den av, herregud. Så i denne episoden her, så la oss se boka vår, hva skal vi gjøre i denne episoden her? Vi skal si hei til 2017, og ha det bra til 2016. Jeg håper det 2016 kommer til å få bli et fantastisk år, både for kanalen her, for meg som privatperson selvfølgelig, og for dere som ser på også. Jeg håper dere kommer til å få en fantastisk 2017, men rett under her så står det Snorlax, og det er fordi at jeg har en Snorlax, skal vi se om vi finner den. Skal vi se, der er den, som jeg har bygd opp litt grann, så den har nå, skal vi se, moves. Den har Sleep Talk, Rest, Yawn og Stockpile, og jeg har lyst på de tre her, men ikke sleep talk, for det føler jeg ikke at jeg trenger da. Så vi skal bytte den ut med noe som heter Focus Punch. Jeg tror jeg har den her en plass, skal vi se, der. Der er den, Focus Punch. Vi skal bytte den ut med det, for det er et veldig kraftig move. Oi, se hvor liten den er. Det er helt sinnssykt hvor liten den er, altså. Så la oss bytte ut Sleep Talk med Focus Punch, for det er et veldig, veldig kraftig angrep, da. Og stemmen min, nei, det er fortsatt ikke bra. Det er helt sykt hvor lenge jeg har vært hest nå. Jeg håper det blir bra igjen snart. Men nå har Snorlaxen vår, den har Focus Punch, Rest, Yawn og Stockpile. Og det Stockpile gjør, det er at den booster defensen min, sånn at jeg blir sterkere mot angrep, da. Og det Yawn gjør, det er å få motstanderen til å sovne. Det Rest gjør, det er å få meg til å sovne. Men det healer meg veldig mye. Så det er veldig bra. Og Focus Punch, det er for å angripe motstanderen. Så jeg har et angrepsmove også, som virker veldig bra. Men det er i hvert fall det de fire movesa der gjør, og jeg har tenkt å begynne å jobbe litt på Mewtwoen min snart også, men den må vi få opp til level 100 før jeg kan lære den det movet som jeg har lyst til, da. Men nå er i hvert fall Snorlaxen vår ferdig, så det er strålende, og jeg gleder meg til å prøve ut den. Skal vi se om vi får prøvd den med en gang? Hallo, sterke Pokémon, hvor er dere? Ok, vi kan prøve oss på den traineren her, da. Det er ikke så veldig sterk trainer, men bare for de, ja, you know, bare for å prøve det, da. Så da kaster vi Snorlaxen vår på den, og så, åh. Men ok, uansett. Vi tar fight, og så tar vi stockpile. Da ser vi at den får mer defense. Stockpile 1. Man kan bruke den maks 3 ganger, da, stockpile. Men det gjør at den blir veldig immun mot veldig mange angrep. Så det er veldig bra. Så nå har vi tatt den 3 ganger. Det står stockpile used 3. Så da kan vi bruke Yawn for å få Walrein der til å sovne. Da står det her. Walrein became drowsy. Og så neste turn, så betyr det at den da blir... at den da sovner. Skal vi se der. Fell asleep. Der ser du at den er fell asleep. Eller at den sover, da. Så det er supert. Da kan vi bruke Focus Punch. Og ettersom den sover, så vil ikke den, gjøre noe mot meg. Så da er jo det supert. Nå har vi Cleffa her. Vi bruker akkurat samme strategien. Vi får den til å sove først. Det er bare for morgens skyld. Det her er veldig svake Pokémon. Så jeg kan slå dem ut med en gang. Men det er bare for å vise den strategien her, da. Så yes, vi kan bruke... Vi kan bruke Focus Punch igjen. Så dør den. Men det er i hvert fall den strategien der, da. Den virker veldig bra. Og den gjør at Snorlaxen vår blir veldig, veldig bra mot alle typer Pokémon. Så ok, det var Snorlaxen vår. La oss se på neste punkt. Det er nyttårsaften! Yes, vi skal gjøre klart til nyttårsaften. Og jeg har gjort klart noen greier nede i kjelleren. Skal vi se på det? Ok, la oss gå ned hit og se på det. Inni kista her så har jeg nemlig gjort klart veldig mye artige greier. La oss ta ut alt det her, eller i hvert fall mye av det. Sånn, det er sikkert greit det her. Ok, for på nyttårsaften så trenger man jo fyrverkeri. Det er jo helt klart at man trenger. Så det er det vi skal lage nå. Vi skal lage litt grann fireworks, som det heter, eller fyrverkeri, da. Så jeg har tenkt å lage en del fyrverkeri. Så la oss se om vi kan lage en veldig fort. Vi trenger, hvis vi tar en rose red, sånn her, sånn at den blir rød. Og så tar vi en bone meal. Og så tar vi en diamant nederst her. Og så tar vi også en gunpowder og en fire charge. Så blir det en fireworks star, som er en large ball, og som er rød og hvit og har trail. Ok, så la oss lage den, og så lager vi også en... vi bruker den samme og legger på en blå.
sånn her, da vil den fade til blå. Så det er ganske artig. Hvis det er mange av dere som ikke har drevet med fyrverkeri i Minecraft før, så skjønner jeg det. Det er litt komplisert, men det er veldig, veldig moro da. Ok, så da tar vi denne her, firework-staren her, og så tar vi en papir under, og så tar vi to gunpowder her. Og se der, der har vi firework rocket. Vi fikk tre stykker. Skal vi se på den? Ok, vi bare tar den her inne. Åh, se på den! Og så fader den til blå på slutten der. Åh, det var utrolig fint. Skal vi prøve den utenfor? Ok, vi må bare passe på så ikke Supercliff ser den. Ok, klar? Bam! Åh, se på den da! Wow, ok. Så greit, da har vi jo en fyrverkeri-rakett. Og jeg har tenkt å lage ganske mange av fyrverkeriene. Så vi kan lage et ganske stort fireworks-show da. Det blir litt spennende. Ok, så da har jeg laget meg litt flere raketter, og en dispenser og en knapp. Skal vi se, hvis vi tar den her sånn, hvis vi tar den sånn der, og så setter en knapp på siden, og så legger fyrverkeriet inni der, så tror jeg vi kan trykke på knappen, og så sendes det opp i været. Ok, jeg tror jeg har en plan for hvordan jeg skal gjøre det her. Jeg tror jeg har det, altså. Ok, så vi må finne en måte å invitere de folk her på, da. Ja, nå kan vi jo bruke de mailene der. Vi kan jo bruke, har vi noen mails? Nei, vi kaster jo bare alle sammen, ikke sant? Men jeg tror det er en sånn shopkeeper som selger mails. Ok, så nå har jeg fått tak i tre forskjellige mails. Skal vi se, hvis vi høyreklikker her, så kan vi skrive inni her. Hva skal vi skrive da? Hei, kjære Pokémon-trenere. Jeg vil gjerne ha den ære av å invitere dere på nyttårsfeiring i byen. Møt der veiene i byen krysses denne kveld når solen dykker under vanngrensen. Overraskelser venter. Smilefjes. Hilsen Emva Hjerte. Ok, seal letter. Da har vi en, så skal jeg bare skrive de andre også, og så er jeg klar. Ok, så da har vi en til Ødis, og så har vi en til Archensi, og så har vi en til Supercliff, og jeg tror det er de som er i byen i dag. Jeg tror de andre har dratt bort på nyttårsfeiring, så da kan vi legge den til Supercliff og Ødis her, for de bor jo i samme huset de nå. Så hvis vi bare putter de inn der, og så har vi Archensi sin her, skal vi se hvor han er da. Her vet du, ok. Sånn. Da har vi invitert dem på nyttårsfest, og jeg gleder meg helt sinnssykt, altså. Så nå må jeg bare jobbe på å gjøre ferdig og gjøre klart det jeg skal ordne. Og så ses vi når jeg er ferdig med det, og så får vi se om det blir noe av den festen her. Day 2. Ok, så det er vel egentlig ikke så veldig mye mer å gjøre da, annet enn å vente til det blir kveld. Det ser ut som det begynner å bli kveld ganske snart. Faktisk, hva kan vi gjøre? Vi kan legge fra oss litt ting da. Vi trenger ikke de gullrøttene her, faktisk. Men vi kan egentlig bare stikke til der hvor veiene krysses. Og så kan vi vente på de andre. For det tror jeg kommer til å bli utrolig bra, altså. Jeg gleder meg ordentlig. Nå går det under. Ok, nå burde de andre komme. Solen går ned! Solen går ned, Archensi, hallo! Emil! Velkommen, Supercliff, Ødis! Halla, hva skjer? Yes, og har vi tatt... Gutta her, jo. Her har vi tatt med alle Pokémonene våre, vet. Dæven. Og du har en Latios, du også, Archensi. Se her. Nei, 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 nei. Og så har vi Latios fort i år. Archensi. Ja. Har du den? Hva? Se her, folkens. Emil? Boys! Se her! Boys, har dere den her? Oi, nå lagget det veldig. Oi, Moltres, ja! Se hvor fantastisk Moltres ser ut! Ja, den ser skikkelig fint ut nå. Wow, ok. Så utrolig mange fete Pokémon. Ok, men nå! Det er nyttårsaften! Ja, jeg må stå her og... Godt nyttår! Godt nyttår, jeg må stå her oppe og holde en liten tale. Dere må ta inn noen av Pokémon deres, ass. Ja, det lagger sånn. Ja, det legger som bare det. Ok. Sånn. Så ja, nå er det 2017, folkens. Ja. Tenk det, og det er det bare en måte å feire på. Og det er med fyr... Nei, du! Hva søren? Herregud, ass. Ok, fordi det her crafting tablet her, det ser kanskje ganske normalt ut, ikke sant? Ja. Men, hva skjer hvis vi gjør sånn her, og gjør sånn der? Å, det legger som helt. Hvem vil ha æren av å trykke på knappen? Nei, så mye klipp, du fann! Ok, nå må du komme opp igjen. Hjelp meg opp!
Nå begynner det. Nei, hva søren? Jeg tror ikke chunken er loada. Nei, jeg ser ikke. Å nei, jeg ser ingenting heller. Jeg hører masse lyder. Jeg hører kjempe masse lyder. Det legger helt sykt. Å nei, sant det. Sant, nei. Vi må ta bort all gravelen, folkens. Vi må ta bort all gravelen. Fyverki! Alle sammen, vi må ta bort all gravelen. Fyrverkeri! Jeg ser ingenting, yes. Vi må ta det på nytt, folkens. Nei, vi kan ikke ta det på nytt. Det lagger som bare det. Godt nytt år! Se her, godt nytt år! Godt nytt år, wow! Det er på andre siden her også. Det er på andre siden også. Herlig, altså. Må vi gjøre det på andre siden også, herregud? Ja, det er på andre siden også. Se her! Her er, ja, det her er ordentlig Pixelmon-feiring, altså. Wow! Det er spawn protection her. Sjekk her, da! Yay! Si meg 1000 ping! What? That. 1000 ping? Wow! Godt nytt år, folkens. Jeg håper dere kommer til å få et fantastisk nytt år. Ja, så ses vi på TG der. Ja, vi ses på TG! Ja, folkens. Vi skal få ses på TG! Ja, vi må ses på TG. Superglipp bare. Også, så bra, ok, nå synes jeg alle skal samles inne hos Emil, og så skal vi drikke te, og så fortelle om hverandre nyttårsforsettene våre. Ja, ok, nå samles vi. Vet du hva som hadde vært så koselig nå? Hva da? Om vi hadde kunnet sette oss ned med litt te, og så poppet det opp en legendary. Åh, ja. Ja, nå setter vi oss ned og drar oss til te. Jeg har liksom ikke noe ordentlig drikke da, men jeg har ikke noe bord heller, så jeg får... Se, her er bordet. Det er et veldig, veldig flott bord. Har du champagne? Hvem lagde det bordet her? Det er. Nei, du! Ødelegger du bordet mitt? Nei, vi kan ikke ha sånn bord som det her på nyttårsaften. Du må... Nei, du lager! Wow, ok. Det er bordet okay. Vårt. Så her har vi litt grann drikke her, noen som har lyst på. Ja. Noen som har lyst på ordentlig drikke. Ok, kom her. Nei, du! Hva så? Nei, jeg skulle ikke skytte deg! Takk! Nå får ikke du drikke, ass. Nå! Okay. Åh, jeg vil drikke. Her, Supercliff. Supercliff, her er du. Dette her er nattverd. Archensi, vær så god. Jeg har ikke fått noe. Nei. Jo da, du fikk det. Ligger der borte. Nå har jeg drikke. Okay, da du skal få du også. Disse der. Ok. Jeg kastet ball på Emil. Ok, så Chelsea, hva er dine nyttårsforsetter da? Mitt nyttårsforsett, det er å bli veldig gode venner med dere og mine Pokémons. Og bli den beste Pokémon-treneren i denne regionen. Drøm søtt da. Du hørte meg ikke feil. Jeg sa ikke religion, jeg sa region. I beste, i denne religionen. Religion. Jeg er i denne religionen. Pokémon-religionen. Ja. Ok, Ødis. Ja. Mitt nytt... Au. mitt nyttårsforsett er at... ja, vi alle skal bli gode venner og ha det fint. Og at jeg skal klare å få et full party med legendaries. Oi, full party. Daven. Ja, 6 legendaries. Dere hørte meg riktig. Jeg skal klare å få fanget legendaries, og så, og så skal vi bli beste venner hele gjengen. Åh, så hyggelig. Okay, så mitt nyttårsforsett er egentlig å ikke bli venn med dere. Ok. Mitt nyttårsforsett er selvfølgelig å bli bedre kjent med alle sammen innen dette YouTube-communityet som vi er blitt. Ja. Og bli bedre kjent, prøve å finne på mer ting, prøve å collabe mer og sånn. Og så selvfølgelig fortsette YouTube-kanalen. Ja, og så skal jeg nå 3000 abonnenter. Ja, ikke sant? Og så prøve å... Emil, jeg vil ikke kjempe med deg! Ja, og så rett og slett bare jobbe med YouTube, da. Det er mitt nyttårsforsett, da. Fortsett å jobbe bra med YouTube. Men ja, folkens, i grunnen av dette kaoset, hva søren, de bare driver og dreper hverandre hele tiden. Ok, jeg håper dere kommer til å få et fantastisk nytt år, som jeg sa i sted. Dette var egentlig bare en liten sånn nyttårsspesial, jeg vet ikke hva du kaller det. Men i hvert fall nyttårsvideo av Pixelmon, som ble kanskje litt kortere enn de vanlige videoene. Men jeg håper det går greit ettersom det er nyttårsaften. Jeg skal feire, selvfølgelig. Det kommer til å bli ekstremt bra. Men yes! Vi ses i hvert fall i neste video og i neste år. Ha det bra, folkens. Jeg digger det.